Det er ganske ulik digital modenhet i, også hos offentlige virksomheter. Og når vi tenker digital transformasjon, så vil jeg særlig fremheve kanskje først og fremst at dette starter med ledelse. Toppledelsen må ville det her. Toppledelsen må stå i front og fortelle virksomheten hva dette betyr for noe, den retningen vi skal gå. Et annet poeng som er vel så viktig er den brukerorienteringen. Vi har lenge snakket om brukeren i fokus, men det har blitt mye snakk og ikke handling. Vi må faktisk involvere brukerne på helt nye måter. Vi må ut og snakke med brukerne. Det tredje jeg vil si er jo innovasjon, det å tenke nytt. Hvordan kan vi gjøre ting på helt nye måter?